og velkommen til POP! Utrolig kult at akkurat du trykker på denne videoen. Bra valg! Nå er det nemlig tid for... Ja, det stemmer. Det er tid for POP!-møte. Ganske så ofte så vil jeg nemlig få besøk av noen av deres idoler og helter her i POP! Sitt studio. Og i dag så har jeg fått besøk av en jente som, til tross for at hun bare er 14 år, allerede har over 70 000 fans på TikTok. Hun har over 37 000 abonnenter på YouTube. Men det at mange følger hennes kanaler, det er ikke så rart. For denne jenta, hun lager genuine, ekte og morsomme videoer. Se på det. Ja da, og nå skjønte selvsagt mange at jeg har fått besøk av selveste Karagul! Hei, du, utrolig hyggelig å ha deg på besøk. Ja, takk for at du fikk komme. Nå presenterte jeg deg jo som Karagul. Ja. Men du heter jo egentlig ikke det. Nei. Hva heter du? Jeg heter Karoline. Karoline. Mm-hmm. Det er det som er det egentlige navnet. Ja, det er navnet. Men du, hvor kom ideen til Karagul fra? Jeg har vel hetet det nå i sånn 6 år, for jeg fant det på når jeg var 8. Oi! For jeg fikk Instagram alt for tidlig. Da du var 8 år? Ja, på den tiden når jeg var 8, så gikk jeg alltid rundt og sa sånn, jeg er så kul, jeg er så kul, jeg er Karoline-kul. Siden liksom det passet sammen. Og da valgte jeg bare å sette sammen Karo, som kallenavnet mitt var, og kul, og så bare, Karo-kul, ja, det heter vi. Jeg elsker at du fortsatt med navnet ditt for å våte. Ja, da har jeg bare kalt meg det på alle sosiale medier. Og så du ble liksom Karo-kul? Ja, etter hvert. Så gøy. Hva var det som fikk deg til å starte med YouTube? Jeg har jo veldig lenge drevet og lagd filmer og sånt på iMovie og på telefonen. Det har vel de fleste YouTubere gjort sånn lenge hele livet. Så det var egentlig bare i 2016, hele den sommeren, som altså var før jeg fikk YouTube, så vlogget jeg. Og så turte jeg ikke å poste det på YouTube, da, for det var jo litt sånn halvkleint og litt sånn. Men så drev jeg og maste på mamma, da, kan jeg på YouTube-kanal? Og da drev jo hun egentlig ikke og skjønte hva jeg mente, for hun hadde jo aldri hørt at jeg drev å snakke om det. Men så fikk vi til slutt ordnet det da, i februar, og jeg fikk postet min første video. Det var jo kleint, og det var jo egentlig den verste perioden jeg skulle starte på ungdomsskolen. Det har også hjulpet meg når jeg har startet på ungdomsskolen, siden mange visste hvem jeg var plutselig, da, selv om jeg bare hadde sånn 2000 abonnenter når jeg startet. Kan det også være litt sånn skummelt, det at man liksom alle vet hvem man er? Ja, ja, det var jo hele tiden da i parallellklassene mine drev å rote opp sånn, Karo-kul, det er et bilde, og bare sånn på tull. Men det gikk jo over etter hvert, og det var jo gøy å se YouTube-kanalen min utviklet seg. Da, og folk liksom sier, oi, hun har faktisk mange abonnenter, og det er litt kult, og da får jeg selvtillit og sånne ting. Men altså, Karoline, hva tenker du er på en måte grunnen til at så mange følger deg? Det har jo sikkert hjulpet med at jeg først ble litt kjent på TikTok, eller Musical.ly, som det heter, når jeg først begynte å vokse der. Men jeg prøver bare å være meg selv og være morsom. Så. For jeg skulle si at ja, jeg tror jeg vet grunnen. Og det er at du er jo veldig gøy all på YouTube. Lager mye sånn, litt sånn annerledes ting. Det er på en måte å holde på med humor og sketcher og sånne ting. Så det, er det noe du liksom alltid har likt, eller? Siden du var liten og sånt? Jeg bare liker å spille teater og ha det gøy, liksom. Det ser vi veldig godt, og nå må vi se på et lite klipp. Her ser dere, hva du heter? Trude Karoline? Trude Karianne. Trude Karianne! Her kommer Trude Karianne. Ja, jeg er fortsatt single. Det går helt fint å være single. Jeg er også single. Hå? Ja. Åh? Single. Det er veldig bra. Trude Karianne ja. Og Karoline, mm-hmm. Er fortsatt single, eller? Ja. Ja, okay. Da har vi fått det spørsmålet under. Ja. Men Trude Karianne, hvor dukket hun opp? Hvordan kom denne karakteren til? Er hun liksom det fikk jeg inspirasjon fra, eller før jeg startet på YouTube, så hadde jeg liksom planer, sånn, ja, jeg vil ha en sånn karakter på kanalen min som jeg kan drive og snakke med og være rar med. Liksom. Når jeg har henne, så føler jeg at jeg kan på en måte virke mer normal når jeg er meg selv. Fordi da blir det ikke så
at folk liksom judger meg så veldig da, hvis jeg veldig rar som Trude Karianne, så det blir lettere å liksom, å ja, ok, det bare Trude Karianne, Karoline ikke så rar liksom. Mange som holder på med YouTube, de må jo også tåle en del negative tilbakemeldinger. Ja. Det... Hvordan er det for deg? Jeg synes at jeg har vært veldig heldig, for jeg har ikke fått noe særlig sånn hate, som det kalles. Det er mer sånn bare rare kommentarer, men hvis det er en rar kommentar eller noe som går inn på meg, da, så prøver jeg bare, nei, det går fint. Bare glem det, liksom. Mm. Klarer man det? Altså, jeg tenker sånn det å få på en måte... Ja, jeg føler mer at de som skriver sånne ting på internett, det er heller feige de, og det er jo de som har problemer når de hater på andre. Har du noen tips, Karoline, til deg som har lyst til å starte sin egen YouTube-kanal? Det som er viktig, som jeg også har hørt mange andre si, er at man bør ikke starte for å tenke at man skal bli stor og kjent og sånne ting. Man må liksom starte fordi man har en passion for det, og fordi man liker å jobbe med det. Bare vær deg selv. Det hjelper. Og viktigast er at man har det gøy når man holder på. Ja, det er det viktigste. Ikke sant. Karoline, jeg er opptatt av at de som ser på skal få svar på det de lurer på angående gjestene mine. Selvfølgelig. Ikke sant? Så derfor la jeg ut en TikTok og spurte følgerne mine om hva, ja, hva jeg skulle spørre deg om. La oss se på den TikTok-en. Come on, girl. You think I'll cry like I'm gay. Not gonna cry like... Hallo Silje, jeg gleder meg til å være gjest i programmet Pop og lurer dere på noe om meg. Bruk kommentarfeltet vel og skriv spørsmål. Vi ses, Silje! Det var utrolig mange som var nysgjerrig på deg, Karoline. Jeg fikk hundrevis av kommentarer. Ja, så jeg sleit litt med å plukke ut spørsmålene, men jeg har plukket ut noen. Er du klar? Ja, jeg er klar. Yes. Det første det kommer altså fra en som heter Sofie. Og hun lurer på, hva er det kuleste en fan har sagt til deg? Det var vel sikkert første gangen jeg møtte en fan. Det var vel jeg synes var det kuleste, når den kom bort til meg og bare, er du Karokul fra YouTube? Det er jo sikkert bare det som har vært det kuleste som jeg følte at, wow. Shit, det har du som en sånn minne enda. At det var liksom... Ja, selvfølgelig. Første gangen, den dagen, så var jeg faktisk ganske sånn neffor, og det... Made my day, liksom. Jeg ble så glad. Jeg gikk i hundre og bare, what? De kjenner meg igjen. Men så nå opplever du det hele tiden. Ja, det skjer jo ganske oftere, mye oftere nå. Så første gangen må jeg ha vært det kuleste noen sa til meg da. Hva er Karoline sitt favorittgodteri? Sjokolade. Sjokolade? Det må være sjokolade. Har du en spesifikk sjokolade som du liker godt? Jeg liker best melksjokolade og Nonstop. Neste spørsmål, Karoline. Ja. Det er Nora som spør, hva har du lyst til å bli når du blir stor? Det må vel være noe innen media, eller med YouTube selvfølgelig, eller kanskje på teater, for jeg liker veldig godt å spille skuespill. Kan du spørre henne om hva hun er mest redd for i hele verden? Jeg hater edderkopper, så jeg er veldig redd for edderkopper og mørkeredd. Er du mørkeredd? Ja. Mørkeredd og edderkoppredd? Ja. Når du får 40 000 abonnenter, hva blir spesialen da er det som lurer på? Det skal være noe kult, pluss at jeg skal ringe dem, for det har mange spurt om veldig lenge, og jeg har veldig lyst til å ringe dem på video. I tillegg skal det være et eller annet crazy. Så. Noe crazy, yeah. Det høres veldig bra ut. Du, nå må du stålsette deg, for nå er det tid for noe helt annet. Ja da, det er tid for svar, spis eller sprekk. Det har jeg gledet meg til, Karoline. For nå skal nemlig du få lov til å svare på mest mulig rare og kanskje litt flaue spørsmål i løpet av ett minutt. Og så er det sånn at du har lov til å ikke svare, men da må du enten ta en skje av en slags deilig gugga som vi ser her, eller sprekke en ballong over hovedet. Så er det sånn at du får ikke vite hva som er oppi her, og heller ikke hva som er inne i ballongen, men det får dere vite. Så altså, 7 spørsmål, klarer du det å svare, så kan du vinne en deilig melksjokolade i dag. Det er jo flaks for deg, for du er glad i melksjokolade, ja. Så du bør rett og slett være fokusert. Er du klar? Ja, jeg er klar. Da starter vi nedtellingsklokka. Nå. Karoline, hva er det rareste du har på rommet ditt? Det passer. Da må du svare, så må du spise eller sprekke. Du sprekker. Ok, ok, ok. Sprekk, sprekk. Hva er det rareste du har spist? Blekksprut. Okay, nevn navn på en du har vært eller er forelsket i. Pass. Ok, spis eller sprekk? Spis. Okay.
Var det ekkelt? Ja. Nevn en flau greie som du angrer på at du har gjort. Spis eller sprekk? Sprekk. Okay. Herregud. Hva heter den rareste læreren din? Tone. Hva er det rareste en gutt har sagt til deg noen gang? Svar, spis eller sprekk? Har du mens? Hva er det rareste du har i veske eller skolesekken din? Spis. Den da. Merek, et spørsmål til. Det rareste stedet du har besøkt? Dubai, det var veldig rart. Karoline, veldig, veldig bra. Du klarte faktisk 7 svar, spis eller spray. Yeah. Det betyr at du vinner denne deilige melksjokoladen. Fantastisk innsats, Karoline. Ja, takk. Det var kanskje ikke stille å smake på ting når du fikk en sånn god melksjokolade til slutt. Det var verdt det. Det er veldig bra. Vi skal ganske snart avslutte denne videoen, men før vi gjør det, så har jeg lyst til å ta et lite bilde av deg, Karoline. Ja. For en av dere som kommenterer på denne videoen, kan nemlig få dette bildet, et signert bilde av Karoline. Jeg sender det til en av dere. Wow. Og så, til slutt, så må jeg bare si at dere må også stikke inn på min TikTok-kanal, fordi jeg og Karoline, vi har laget en gøy TikTok, så den kan dere sjekke ut hvis dere går inn på denne kanalen her. Da må vi bare si ha det da. Ja. Og så, dere ser på Pop, husk å like og abonner. Husk det. Ha det godt da. Ha det.